President, jeg har et spørsmål til statsråd Aasrud i hennes kapasitet som fagstatsråd for offentlig effektivisering. Statsrådens nærmeste politiske medarbeider, statssekretær Ravlum, holdt i forrige uke et meget interessant innlegg under konferansen, den årlige konferansen for offentlige anskaffelser. Hun sa blant annet: offentlige innkjøpere kan frigjøre 20 milliarder av et samlet innkjøpsvolum på 307 milliarder utenom oljesektoren. Det er litt mer enn det offentliges totale lønnsutgifter, og 3 ganger mer enn hva helsesektoren koster. Sitat slutt. Etter 5 år med rødgrønt selvros om hvor mange penger en bevilger, er det jo selvsagt et lyspunkt at man er i ferd med å se at det faktisk er det man får ut av bevilgningene som er avgjørende for brukerne og tjenestene våre. Så får man ut fra temperament erge seg over de tapte 5 årene med denne regjeringen, og se kanskje litt fremover, som jeg også ønsker å invitere statsråden til. Mitt spørsmål går for det første ikke på om statsråden er enig med sin statssekretær. Det tar jeg for gitt. Men det jeg ønsker, det er statsrådens tanker, om hun vil dele dem med Stortinget, om hvordan vi kan sikre, eller særlig statsråden og hennes departement kan sikre de 20 milliardene virkelig vinnes inn, og dermed fører til flere tjenester, bedre tjenester, og kanskje også i den lange ende til lavere skattetrykk, lavere egenandeler og lavere avgifter. Statsråd Aasrud. Ja, president, det er ingen tvil om at det er mye penger, tror også jeg, å hente på å klare å effektivisere blant annet innkjøp vi gjør i offentlig sektor. For som representanten Tetzschner sier, så kjøper det offentlige for 307 milliarder kroner i året, og det er mye penger. Så skal man sikkert være noe skeptisk til om det er mulig å ta ut så store effektiviseringsgevinster som noen mener, men at det er mulig å hente noe er jeg helt sikker på. En av de viktigste tingene vi nå jobber med å få en bedre løsning på, det er å bruke mer e-handel. Det å få etablert en e-handelsplattform der vi kan gjøre flere innkjøp elektronisk. Det vil bidra til at innkjøpene blir enklere. Det vil være lettere å forholde seg til det anbudsregelverket som ligger til grunn, som for mange oppleves som komplisert, og det vil også være penger å hente på det. Det andre er jo at vi nå innfører en ordning med elektronisk faktura, som også vil være et bidrag til å kunne gjøre innkjøpene mer effektive, og gjennom det også spare penger. Så er KOFA en viktig aktør for å tilse at de offentlige innkjøpene som gjøres riktig. Og det er mange som ikke gjør innkjøpene sine riktig, og jeg har registrert at KOFA i det siste har gitt betydelige bøter til offentlige organer som ikke har gjort offentlige innkjøp. Det viser jo også at vi er nødt til å satse mer på å få til mer kunnskap ute i sektoren for å få flere innkjøp til både gjennomføres riktig, og at man kjøper riktig kvalitet til riktig pris. DIFI, vårt fagdepartement, jobber med mye forskjellige på innkjøp og innkjøpskonferanser for å høyne kompetansen hos den enkelte, og jeg tror det er nødvendig. Jeg tror at de pengene som kan spares på å gjøre innkjøp mer effektive og mer kostnadseffektive, er penger vi kommer til å trenge for å bygge velferdsstaten videre. Michael Tetzschner, vær så god. President, jeg takker statsråden for svaret. Hun sa noen mener at man kan spare betydelige beløp. Det var nok litt løsere enn det som står på departementets hjemmeside med henvisning til politisk ledelse, som har brukt tallstørrelsen 20 milliarder bare for en uke siden. Så jeg vil gjerne høre statsråden utdype om hun står inne for statssekretærens tall. VG hadde denne uken en oversikt over at kommunene de siste årene har bygget opp byråkrati vel så mye som å øke tilbudene når de har hatt romslige rammer. Mitt spørsmål er da også om hun vil tilse at kommunene får kraftfull rådgivning for nettopp å bruke innkjøp, det å bruke markedet, det å konkurrere om leveranser til offentlig som en måte å øke virkningsgraden som statsrådens politiske medarbeidere allerede har tallfestet til 20 milliarder.
Statsråd Aasrud. Ja, vi står innenfor de tallene som der, men jeg tror ikke det er enkelt å hente ut den effektiviseringsgevinsten. Kommunesektoren er en nøkkel, og kommunesektoren er en stor innkjøper. Så det at kommunesektoren bruker de mulighetene som offentlig innkjøp gir, og gjøre det både effektivt og til en riktig kvalitet, det er helt klart vesentlig, og vi jobber sammen med kommunesektoren om de spørsmålsstillingene her, har et godt samarbeid med KS. Kan også i den sammenhengen nevne at jeg tror det er viktig at man også får en del innovasjonstenkning inn knyttet til innkjøpet, for vi trenger å utvikle de produktene det offentlige kjøper, og sammen med NHO er det et arbeid om leverandørutvikling på det området der, som også kommunesektoren trekkes inn i. Så ja, kommunesektoren involveres og er aktive deltakere i de tiltakene som Difi gjennomfører for å både øke kompetansen og for at vi skal få riktigere innkjøp til riktigere priser.